men ikke NRK. Første og siste CD. Vi skal sende mye musikk. Vi skal sende mye til det tegneserieband som jeg har laget selv. Det heter Lydbånd om Lucifer og vennene hans. Det er sånn Lucifer i kamp og Lucifer i PC-en og ja. Det er mus på nye eventyr, hvis du forstår hva jeg mener. Ja, her kommer Guns N' Roses, Walking on the Sky. Jeg mener, welcome to the jungle. Ja, welcome to the jungle, Guns N' Roses. Ja, og da skal vi over til... Oi, jeg er heldig da, vi har akkurat fått en melding. Vi skal ha 2 episoder av Lucifer. Det er ferdig, altså. Lysoja og Lucifer i kamp. Ja, det var i den gangen at... Ja, vi skulle på fotballkamp. Jeg ble litt skuffet for ikke det fikk vært slåsskamp, men det ble en fotballkamp. Og jeg elsket fotball. Ja, da var det jo at det var jo Lucifer som var jo best på fotball. Så det var jo frekt for Lucifer, ja. Ja, men at han åt dette pizzastikket, altså. Han måtte jo diaré i 1 år. Hvorfor det, liksom? Det er så unødvendig å ha pollen på et pizzastikke. Ikke sant? Ja. Pollen på et pizzastikke. Går det, ikke sant? Det er så... Måtte ikke på do, altså. Da fikk jeg den pissi-dritte, hva det heter. Og så var det kvasi. De hjelper ikke. De bare står der og trykker. Det kommer ingen melding på dette bordet. Vi får en melding på boks der det står noen leter etter det og det og det og det. Det er noe mer, det er noe mer. Stikker inn på en annen på en måte gule sider. Så søker de opp. De søker på nett. De søker på gule sider. Hvis du forstår? Ja. Og så var det spill. Ingen klarer seg uten spill, liksom. Jeg liksom så ringer med seg, liksom. Jeg er oi, da var det night, hva da var? Oi, jeg var så nippe, liksom. Night 90. Jeg sånn, gir det meg ikke. Og så, ja. Og så var det messenger, da. Det er litt kult, jeg skal ikke klare på det. Og så melder på henne. Det er kult, da. Ja. Og så kult. Jeg sånn, wow, den store jorda, liksom. Skal jeg få inn på Mars? Det er kult. Ja, la meg lange også. Ja, det er litt kult. Hva skal jeg sa nå? Nei, jeg var sorry. Ja, det var bra. Så skal vi snakke om korps. Ja, korps, det er bra. Det er noe som alle sammen burde fare på. Skal på korpset. Ha Lucifer. Fant ikke rett. Det var en gang en fyr som het Lucifer. Han gikk opp en gang inn i en tom gang. Det gikk ut. Han gikk en gang. Kom det ingen igjen. Det var fordi han ikke hadde spist pizzastykker. Pizzastykker som hadde gjort alle syk. Ja, for alle ikke var allergisk mot pollen. Og det var graspollen. Det var graspollen. Ja, det er slik skjer.
Og ytterst i den ensomme gangen sto til og med faktisk et pizzastykke og en PC faktisk. Tenk deg det! Og så tok han opp, åt, fått på do og fant ut at det var noe som heter internett. Dette var røren. Vi har fått en melding. Vi skal ha marshmallows. Hva synes du om marshmallows? Marshmallows? Ja. Alien? Ja. Jeg går etter et vann. Ja. Nei. Jo. Ok, bare aldri smakte. Jeg bare sånn... Det smaker ikke på butikken.